Hvem er du egentlig? Vet du det? Fra vi er små blir vi ofte møtt på handling. Hva vi kan, hva vi gjør, ikke på hvem vi er. Du defineres ut fra hvilken bil du har, hva slags hus du har, hvilke klær du går i, eller hvilken jobb du har. Hvor mange skopar du har, og hvor korte armer du har. Og hva slags ridebukselår du har. Vi er ganske opptatt av den ytre fasaden, ikke sant? Men du, hvis vi fjerner alt det ytre og setter deg på en strand. Du har ikke noe bil, du har ikke noe hus, du har ikke noe jobb som du kan gjemme deg i. Vi ser de har hus, vi ser de har bil. Vi ser du bare gli forbi. Og når du sitter der helt alene, hvem er du da? Hvem jeg er? Nei, jeg tar fader. Vet du hvem jeg ble? Nei. Bjørn Eidsvåg. Hæ, hvordan fikk du til det? Jeg bare gjorde sånn som dere sa. Jeg satt meg på en strand, uten hus, uten bil. Og plutselig så hadde jeg skjegg og bom. Jeg for eksempel har vært utrolig genert og introvert, og synes det har vært veldig vanskelig å snakke i forsamlinger eller dele med mennesker og vise hvem jeg egentlig var. Jeg visste knapt nok hvem jeg var selv. Det var det ingen andre som visste heller, Elisabeth. Ingen. Men nå vet vi jo, i hvert fall noen vet hvem du er da. Og du er her, sammen med prinsessen, Märtha Louise, og oss. Og selger englefjær til folket. Jeg opplevde at prinsesserollen og den jeg var her inne ikke så ofte kunne møtes. Jeg følte at jeg ikke kunne puste eller leve ordentlig som den jeg var. Åh, jeg blir så rørt. Åh, det skjønner jeg. Jeg får ikke noen tårer, men jeg også kjenner det. Vi ønsker at du skal finne ut av hvem du er. Derfor har vi lyst til å ha deg med på kurs her hos oss i Soulspring. Start med å se de to gratisvideoene og få en liten smakebit på hva vi i Soulspring kan lære deg. Nå må dere gjøre det også, da. Vi avtalte jo at vi skulle gjøre det når dere sa vi i Soulspring kan lære deg. Det blir så dumt når vi sitter og gjør det, ikke dere. Nå fikk ikke vi være med på introvideoen. Og det var greit, det sa vi var greit, fordi dere startet opp. Men når vi sitter her, så blir det veldig rart hvis vi skal være to sånne gjenger. Vi må være en likeverdig del av dette her som dere. Jeg gidder ikke. Nei, men åh, det blir så irrasjonelt å begynne sånn, Sigrid. Ja, men vet du hva? Dere kan slukke lysene og gå. Jeg gidder ikke. Det var vår tur å blåse ut lysene den gangen her. Jeg gidder ikke. Ikke. Nå ble det her bare så dumt. Og det her så jentete.